no scuffly. There. Det ser ut som en fugl. Herre min hatt. Hvordan lander du den da? Flyr, du gjør jo ingenting. Få en bedre vinkel. Det krasjer ikke. Ja, langt nedpå der. Der, ja. Prøv å lande den der, ja. Lande den, pappa. Hæ? Lande. Lande akkurat her. Eller der. Nå lander flyet. Ser dere? Og der landet det.